Altså, nå kommer jeg ned på rommet for å tisse. Og det er fest. Celester har kommet, sjekket inn som gjest. Og plutselig så er Øystein og Karl Aksel og Sandra borte. Og jeg går ned på rommet, og der sitter de tre og prater på en fest. Og det gjør man forbanna, liksom. Skal man snakke taktikk, så skal man inkludere partneren sin. Skal man ha et samarbeid, så inkluderer man partneren sin. Men det ble ikke jeg, og det gjør meg fly forbanna. Hva skal jeg gjøre med Øystein?